Hun er født i Singapore, men har levd de siste 12 av sine hittil 16 år i London. Markedsføres som et musikalsk talent helt utenom det vanlige. Hun spilte inn Beethovens og Tchaikovskis fiolinkonserter på plate som 13-åring, den yngste i verden som har gjort det. Sammenlignes med udødelige navn som Mozart og Paganini. Og samtidig så markedsføres hun som et sexobjekt, et teenybop-ideol eller noe sånt nå. Nå har Vanessa May kledd seg pent for aftenen og tatt på aftenantrekket. Skal framføre en teknoklassisk variant av Johann Sebastian Bachs toccata og fuge i bemol. Vanessa!